Vi går rett på innspurten og ser vår bestemann Harald Grønningen på vei mot en 7. plass. Vi må tilstå at vi var store optimister foran denne 30 kilometeren, men allerede etter de første mellomtider ble vi brutalt brakt ned på jorden igjen. Den vi håpet på var jo først og fremst Gjermund Eggen. Det var forresten ikke bare nordmenn, men alle man spurte, finner og svensker, det var Gjermund Eggen, det var navnet som var på alle slepper. Etter 10 kilometer lå våre beste Grønningen og Gjermund Eggen på en delt 8. plass. Grønningen beholdt sin 8. plass også etter 20 kilometer. Her var Gjermund Eggen falt ytterligere av, mens Loren Skjemstad på sin side hadde avansert noe. Det var finske teten. Selv om vesttyskeren Walter Demel hadde kilt seg inn imellom Mäntyranta og Kalevi Laurila. Og her har vi Mäntyranta. Han har ledet hele løpet, og de siste kilometer har han bare øket. Det er ingen tvil, olympiamesteren på 15 og 30 kilometer fra Seefeld går mot en ny gullmedalje. En glimrende skiløper, sikkert en av de beste verden har sett, og hans landsmann Kalevi Laurila gjør den finske triumfen fullkommen ved å ta sølvmedaljen. Og Walter Demel fra Vesttyskland, meget overraskende, bronsemedalje. Og her kan Mäntyranta smile ut. Loren Skjemstad har den tvilsomme ære å gå først ut på 30 kilometeren. Men kjører på i herlig driv. Start nummer to, svensken Ingvar Sandström tar opp jakten i målbevisst tempo. Etter 10 kilometer har Sandström tatt igjen Skjemstad. Begge går godt her i fin rytme. Og her er de i hesteskoen. Skjemstad vil være først i mål og har krefter til det, men er likevel slått av Sandström med nesten et halvt minutt. Dagens sølvmedaljevinner, finnen Kalevi Laurila, er spesielt sterk på de korte løp. Han går mye oppreist, men med sin utpregede kjappe rytme holder han stor fart gjennom hele løpet. Bjarne Andersson i godt driv og med utmerket benarbeid. Hans stavbruk gjør at overkroppen blir svært oppreist ved jevne mellomrom, og det hele virker litt huggende. Harald Grønningen var som så ofte før beste nordmann, her i rolige, rytmiske og effektive kliv. Eero Mäntyranta på vei mot nok en gullmedalje i et internasjonalt mesterskap. Legg merke til den fantastiske spenst og rytme som gir en kolossal fart når han er i form. At denne tolvtjenestemann skiller seg så definert ut fra andre langrennsløpere. Er det noen hemmelighet ved han? I hvert fall skal jeg forsøke å forklare det slik at folk forstår jeg mener. Det er i hvert fall sagt meg at Eero Mäntyranta har den muligheten. Han har altså flere røde blodlegemer eller andre har. Og vil ikke få vanskeligheter. 1.37,20 har han der. Mäntyranta har bare noen meter igjen. 1.37,25. Og klarer det fint. Er ferdig der.